Trenger undervisningen være synkron, eller kan den være asynkron? Med det mener jeg, trenger det være direkte, eller kan det gå i opptak? Vanlig undervisning, der er vi jo vane med at ting går direkte i klasserommet. Men på nett så er min helt klare anbefaling i 9 av 10 tilfeller at det er lurere å være asynkront, da ivaretar vi fleksibiliteten både for studentene, men også for oss lærere. Og så er det en annen ting som inne i bildet, at teknologiterskelen, altså utfordrende teknologisk, er mye større når vi skal prøve å direkte sende en undervisningsøkt i forhold til hvis vi gjør et opptak på forhånd. Men hvis du likevel velger å gå for en direkte sendt undervisningsøkt, eller streaming som vi kaller det, så er det mange forskjellige verktøy å velge mellom. Det jeg synes er det beste alternativet, det er møteverktøyet Zoom. Det har jeg satt opp på skjermen foran meg nå, og hvis jeg skal holde en forelesning, så trykker jeg på New Meeting, og åpner da programvaren. Her inne i Zoom så må jeg passe på at jeg har slått på mikrofon og video her nede til venstre. Her velger jeg forskjellige kilder for lyd, og her velger jeg kilder for video. En annen funksjon du må kunne, det er å invitere deltakere til videomøtet ditt. Hvordan skal du få sende det til studentene? En enkel måte å gjøre det på er å trykke på Invite, og her kan du ta og copy URL, det er altså en internettadresse, som jeg kopierte nå, og den internettadressen, den kan jeg sende på e-post til de som måtte motta dette her, eller jeg kan distribuere den internettadressen i for eksempel LMS, Canvas eller lignende. Dette verktøyet har mange muligheter, jeg skal velge å vise deg to av de. Det ene er Record, at du kan trykke på Record for å gjøre opptak av dette foredraget, i tillegg til å sende det live. Og i mange sammenhenger så kan det være lurt at jeg velger å dele skjerm, og hvis jeg har flere skjermer så må jeg da velge hvilken skjerm jeg skal dele, slik at studentene for eksempel ser min PowerPoint. Trenger du mer opplæring i forhold til Zoom, så anbefaler jeg denne siden fra USN. Der har de laget et godt stykke arbeid som de velger å dele med verden i forhold til hvordan du bruker Zoom. Riktig nok tilpasset noe til studentene og lærerne på USN, men du vil helt sikkert finne det nyttig hvis du bruker Zoom på din institusjon. Hvis din UH-institusjon enda ikke har gått til anskaffelse av Zoom, så er det et stor mulighet for at du har et litt eldre verktøy som heter Adobe Connect. Det gjør også jobben i forhold til å ha videomøter. På denne adressen som står nederst på skjermen her nå, har jeg laget en del opplæringsvideoer som forhåpentligvis setter deg i stand til å bruke Adobe Connect som et videomøteverktøy. Men hva skal du gjøre hvis du ikke har tilgang til Adobe Connect eller Zoom? Her kommer Teams i Office 365 til sin rett. De aller fleste elever og lærere i Norge har tilgang til dette verktøyet, og kan enkelt brukes til å organisere undervisning, men i dette eksempelet til å holde en streamet forelesning. Gå inn på adressen under her i forhold til hvis du vil lære mer om Microsoft Teams, der vil min kollega Stine Brynnelsen gi deg en grundig innføring. Her kommer det et crash course. Man er inne i Teams, man trykker oppe i høyre hjørne og bli med eller opprette et team. Så trykker jeg på opprett team, så velger jeg at dette skal være en klasse, og trykker på neste. Det jeg må gjøre så er at jeg må velge hvem som skal være med i dette teamet. Det jeg gjør da er at jeg begynner å skrive i navn på organisasjonen min. Dette forutsetter at du har en klasseliste. Og etter hvert så kommer navnet på den jeg vil ha med opp, og jeg trykker på legg til. Dette er en omstendelig prosess, men det er gjort unna på 5-10 minutter å legge til alle som du ønsker å ha med i dette teamet. Jeg trykker så på lukk, og mer skulle ikke til for at jeg hadde et klasseteam. Og det jeg vil vise dere er det som heter Møt nå. Da går jeg ned, og så klikker jeg på denne knappen, og så trykker jeg på Møt nå. Når jeg trykker på den, så starter jeg et videomøte med deltakerne i dette teamet. Så klikker jeg igjen på Møt nå. Da kommer jeg inn i et videomøte. Hvis du ikke får opp lyd og video sånn som jeg får nå, så går du på disse tre prikkene,
og så går du på vis enhetsinstillinger. Da kommer det opp borte til venstre, der du kan velge høyttaler og hvilken mikrofon og hvilket webkamera du ønsker å benytte. Nå kan jeg slippe til en kollega inn for å si et par ord. Hei. Om du ønsker å slå av deltakernes video, så kan du gjøre det ved å slå av innkommende video her. Og hvis du ønsker å slå av lyden på deltakerne, så kan du høyreklikke og slå av lyd. Unnskyld, trykke på disse tre prikkene og velge demp lyd for alle deltakere. Synes du dette med å opprette et Teams var vanskelig? Her er en enda enklere måte å bruke Teams videomøte. Jeg er i kalenderen min i Outlook og skal opprette et møte. Da finnes det en knapp her som heter Teams-møte, og så trykker jeg på den. Så må jeg velge hvilke jeg skal invitere til dette møtet. Der kan jeg sette inn en distribusjonsliste, for eksempel, til de som skal være med fra en klasse, eller jeg kan skrive inn alle enkelt e-postadressene. Hvis jeg ønsker at dette skal være hver uke fram til eksamen, så kan jeg gå og trykke på gjøre dette regelmessig, og så har vi dette møtet en gang i uka til denne gitte tiden, og når jeg ferdig så trykker jeg på send for å sende det ut som en møteinnkallelse til de som involverte. Det var eksempel på tre verktøy som fungerer bra for streaming i store grupper. Men av og til så skal elevene eller studentene jobbe sammen i grupper, eller vi kanskje skal ha møter med små studentgrupper som lærer. Da er det et godt eksempel med disse verktøyene du ser her. Og hvis du vil ha en innføring i hvordan de funker, så går du på den adressen som står nederst på skjermen, og så får du en opplæring i hvordan du bruker Skype, Skype for Business, Messenger, Whereby, og også litt Teams i denne videoen. Jeg håper dette har gitt deg et lite innblikk i hvordan du kan flytte undervisningen din fra rom på campus ut på internett.